Hallo YouTube, det her er Vengott på VNGTV, og i dag har jeg giveaway-skjegget på. Og det betyr at du kan vinne... BAM! 12 måneder med PlayStation Plus her på VNGTV. Og alt du trenger å gjøre for å vinne, er å skrive en kommentar på denne videoen, hvor du sier... Et eller annet, hva du vil. Sånn som, hei! Jeg digger kanalen din, jeg hater kanalen din, men jeg har lyst til å vinne PlayStation Plus. Og jeg kommer til å trekke den omtrent når jeg har 100 subscribers, eller... I slutten av måneden. Altså, PlayStation Plus, ett år, den kan bli din. Hvis du kommenterer på denne videoen. Ha det!